Kanskje bitte litt av og til. Bare for å begynne å venne til det. De kan jo begynne å drikke K-melk frem et år. Litt i hvert fall. Hva gjør du, lille venn? Spiser du banan? Nei, ikke spis skalle. Begynner å bli litt lite igjen. Og så skal jeg hjelpe, eller du skal klare det selv. Sånn, nå kan du spise. Ja. Så det er litt akkurat trent også. Ja. Hei, Carmen. Hei. Har du blitt så stor jente? Har du blitt så stor jente? Merker han snakket om det, så sier vi ting 2 ganger. Ja. Ikke sant, lille venn? Ikke sant, lille venn? Tina, skal du smile til mamma? Skal du smile? Det er rart å tenke på, fordi når jeg var gravid, så hatet jeg det. Nå kan jeg være gravid, ja. Ja, sånn er flestene. Sparker du? Vinke, Tina. Kan du vinke? Ha det. Ha det. Vinke, da. Ha det. Nå har jeg banan i hånda jeg vil ikke vinke med. Ha det. Se.